slutten av juni. Og nå det abborfiske på sommerfrisk abbor som gjelder. Vi har tatt turen til Storsjøen i Odalen. Og her har jeg fisket en del og funnet meg noen fine plasser som vi skal sjekke ut. I dag det som sagt sommer, og det betyr at vi liker å fiske litt høyere i vannet. Vi har lastet opp med masse nyheter og snadder fra Daiva, som vi skal sjekke om abboren har lyst på.